var min plikt. Selv om det var fryktelig. Jeg håper du kan tilgi meg. Så, Quasimodo, jeg føler med deg. Men nå er tiden kommet for å gjøre ende på din lidelse. For alltid. Nei. Hør på meg, Quasimodo. Du skal høre! Hele mitt liv har du sagt at verden er et mørkt, grusomt sted. Men det eneste i den som er mørkt og grusomt er mennesker som du. Quasimodo. Esmeralda. Hun lever. Nei! Dra dere så fort? Se! Der oppe! Hold fast! Jeg burde skjønt at du ville risikere livet for å redde den heksen. Liksom din egen mor døde fordi hun ville redde deg. Og nå har jeg tenkt å gjøre det jeg burde gjort for 20 år siden! Skal ramme de onde og styrte dem i dødens pøl.